Ja, den filmen her skal handle om ettersøk og utstyr. Selv om det ikke er noe direkte sammenheng mellom de to tingene, så er det en del ting det er viktig å være oppmerksom på før man går til anskaffelse av noe utstyr tenkt brukt til ettersøk. Og jeg tenkte jeg skulle prøve å komme litt av mine erfaringer nå. Og det jeg presiserer jeg, det er mine erfaringer. Og dere kan ha helt andre meninger. Det er helt greit. Men jeg skal i hvert fall si litt om hvilke vurderinger som ligger til grunn for mitt valg av utstyr. Og en annen ting. Det aller viktigste utstyret vi har, det er oss selv. Og det som ligger her, hunden. Hvis vi ikke har vilje og evne til å stå på og aldri gi oss, prøv på nytt, prøv på nytt, prøv på nytt, start på nytt og så videre, og samtidig har en hund som er trenet på det, og villig til å gå så langt som en må for å få tak i skadet av dyret, så kommer det ingen vei med utstyr. Så det viktigste utstyret er å sitte her. Men uansett, vi trenger jo litt mer. Vi trenger våpen. Og de fleste av oss går jo på ettersøk etter elg, rådyr, hjort. Og i så henseende så trenger man i det minste en rifle. Og her har jeg faktisk en rifle som er spesifikt laget for ettersøk. Og det er helt vanlig rifle. Men det er noen detaljer på den som jeg setter veldig stor pris på. For det første så har den gode åpne sikter. Det er noe jeg setter veldig høyt. For i det øyeblikket du setter en kikkert oppe i riflet her, så er den vær å komme gjennom skog og kratt og andre ting med. Og det er noe som kan hekte seg opp. Det samme hvis du setter en riflelykt når du går ettersøk om natta på den. Det er jo en ting som vil hekte seg opp da. Der bruker jeg ofte å ha riflelykta i samme handa som jeg holder forskjeftet på. I stedet for å feste direkte på. En annen detalj som jeg synes er viktig. Reimfeste her. Roterende reimfeste. Ved pipemunningen. Og det som det fører til, det er at du ikke får noe løp som stikker opp over høvet. Når jeg tar på meg rifla her, den da altså ikke nå over høver. Og det er i hvert fall noe jeg har sett veldig høyt. Så når jeg bøyer meg ned for å gå inn i kvist og kvass, så følger rifla veldig greit med. Og her bruker jeg et sånn skiskytterreim. Det er ikke nødvendigvis det beste, om det var en helt vanlig reim også. Så fungerer det akkurat likens. En annen ting, her er det dedikert propper for å sette fram i rifla. Og det fører til at jeg kan helt trygt gå gjennom kvist og kvas og det som er. Snø som drysser ned i, jord som er risiko for å dette ut. Det trenger jeg ikke å tenke på. Det går an å bruke helt vanlig tape. Men her synes jeg er genialt da. Og en siste ting. Det er da sikringen. Her er det en oppspennersikring. Så rifla er ikke spent opp før jeg slår av sikringen.
Så lenge jeg går med skudd i kamera her nå. Jeg kan gå med skudd i kamera. Og det er ikke mulig å få til å trekke av rifla før jeg spenner opp den. Da er den avsikret og spent. Dette kalles da en oppspenner. Og det fører til at jeg kan gå med et skudd i kamera helt trygt under et ettersøk. Det anser jeg som en stor fordel da. I tillegg, hvis jeg vet jeg skal gå et rådyr ettersøk, og jeg er 100% sikker på at det er rådyr det snakker om, så bruker jeg ofte hagle. Og her er en halvautomat, relativt rimelig, påmontert et aimpoint sikte. Og en sjokk til en type ammunisjon jeg bruker, utskiftbare sjokker her da. Her er her. De fleste av dem skyter jo helt greit med hagle uten dette siktet her, men jeg synes det er ganske greit å bruke. Og sjokkene, det er jo ikke noe man trenger. Så hvilken som helst hagle duger egentlig til et rådyr ettersøk. Der holder han ikke overstig 20-25 meter. Men på ettersøk så hender det seg at faktisk så er vi nødt til å skyte på litt lengre hold. Og da bruker jeg gjerne en annen type ammunisjon. Tungstenammunisjon. Og hvis det rådyret står 50 meter unna meg, det sleper med seg fotene, og jeg ser at jeg kun har en mulighet da, så skyter jeg på 50 meter med en tungstenammunisjon. Det er da som regel så er det veldig lite problem. Rådyrene bekker på 50 meter også. Det gjelder en spesiell type ammunisjon, tungsten, som har høyere egenvekt enn bly. Og som er fryktelig dyr ammunisjon. Det koster over 100 kroner smell. Men akkurat det betyr ikke noe når vi skal prøve å avslutte lidelsene for et rådyr. Da bruker jeg det, men det er hvilken som helst hagle, og det er veldig skjønt at vi snakker om sånne hold da. De fleste gangene er det jo avliving på kort hold, det er snakk om. Og det er veldig populært å snakke om kalibra, hvilke kalibra er godt nok. Derfor har jeg holdt med en litt annen børse her også, som er i atskillig grøver kaliber. Det er da en sånn lever-action-rifle med påmontert et aimpoint-sikte. Og det er heller ikke noe spesielt dyrt våpen, i hvert fall ikke den gangen jeg kjøpte, så det er ikke spesielt dyrt. Men det er et mye grovere kaliber. Så her snakker vi om 21 gram skula. Så det tåler da, det lager en stor sårkanal på dyret, som gjør at dyret går ned litt der, og det er ikke så ømfintlig for kvist og kvas. Og hadde jeg skulle gått mer ettersøk på villsvin, eller bjørn, eller sånne ting, så ville jeg brukt mye mer av det kalibret her. I tillegg så er jo våpenet kort, som vi ser. Det er en fordel. Stikk ikke noe særlig opp overfor høvet. Og sikringen er veldig enkel. Her er en hane. Våpenet ikke er spent for hanen, og sikringen er spent opp. Så det er veldig
trygg og grei løsning. Den er litt sårbar for å bli spent opp underveis, derfor har vi en sikring da, som sikrer hanen der. Det er en Malin. Det som er ofte viktigere enn kaliber, det er jo ammunisjonen vi bruker. Den ettersøksbørsa, den er i kaliber 308. Det var et kaliber som fungerer på det meste av norsk storvilt. Det er ingen problemer knyttet med å skjøte bjørn med det her kalibret, men det er klart det har mer stoppeffekt i sånn kule som er her. Så hvis jeg skulle jakte av bjørn og drive ettersøk på bjørn eller vilsvin, som sagt, så ville jeg nok brukt et grøver kaliber. Hvilken kule vi bruker, det er kanskje enda viktigere. Og her er begge deler. Her er Hornady Lever Revolution. Og her er da Norma's Tip Strike. Det synes jeg er litt viktigere. For i det øyeblikket jeg skyter mot et vilt, så vil jeg at kula stopper opp inni viltet og gjør så mye skade som mulig. Det er også for å sikre litt hund hvis hund stiller dyret. Så vil jeg at kula helt stopper i dyret. Så derfor sørger jeg bestandig for å ha hund på min side, hvis det er mulig. Ha hund på min side av dyret før jeg skyter. Her er da hagleammunisjonen jeg snakket om. Tungstenammunisjon. Som sagt, fryktelig dyr, men ekstremt effektiv på litt lengre hold enn det som er anbefalte hold, da. Men på et skadet rådyr, så kvier jeg meg ikke for å skyte på 50 meter med en her ammunisjon og en påmontert ekstra sjokk. Som jeg sa, så liker jeg åpne sikta. Og for meg er det ofte viktigere å få inn et greit skudd på kort hold under ettersøk, enn å plassere skuddet helt 100% nøyaktig. Og da er det åpne siktene veldig grei. Du har veldig god oversikt over situasjonen, og det samme når du bruker aimpoint. Men hvis jeg bruker som regel å ha med en kikkert, hvor fort kan jeg montere på. Her er det ikke noe dyr kikkert enn 1-4 ganger. Hvis at jeg trenger litt forstørring da, så bruker jeg denne her. Så nå har vi jo snakket litt om båten. Og vi har snakket om ammunisjon. Altså det meste dug. Ingen tvil om det. Men sånne detaljer som er her. Det er med reimfeste her. Det sparer meg for mye bannskap under et ettersøk hvertfall. For når jeg har hektet børsa for 10. gang, når jeg kryper under et tre, da blir lunta mye kortere også. Og det er ikke noe ønskelig. Så bare en sånn detalj setter jeg veldig stor pris på sammen med de åpne siktene. Og her er det jo fullt mulig å få seg en sånn type kikkert, både 10, 15 og 20 000, sikkert enda dyrere også. Men som sagt, det har veldig liten verdi. Så lenge våpenet ditt, du kjenner våpenet ditt, så er det sjeldent at skuddholdene overstiger 50-60 meter. Og da holder som regel åpne sikta. Så, til slutt og siste så koker jeg ned til det jeg begynte å si, at det aller viktigste verktøyet vi har, det er hunden. Og hvis du skal legge ned 10 penger
innom utstyr, så er hunden å bli kjent med hunden. Bli kjent med hunden. Når er hunden på sporet? Når er hunden av sporet? Det er verdt mye mer. Da har du i hvert fall muligheten til å komme deg til en avslutning. I tillegg så din vilje og evne til å stå på under ettersøket. Yes. I dag tenkte jeg at vi skulle snakke litt om forskjellig ettersøksutstyr. Hva trenger vi for å få til et effektivt ettersøk? Og hva trenger vi ikke? I prinsippet så går det jo an å gå ettersøk med hvilket som helst utstyr. Halsbånd, sele, taug. Og det trenger ikke å koste noe mye. Men selvsagt er det enkelte ting som man har lært seg over tid, fungerer bedre enn andre ting. Halsbånd eller sele. Det er jo liksom en stor greie. Og her har jeg en sele fra Nigelø. Og et halsbånd fra Nigelø. Og Nigelø er en produsent som jeg stoler 100% på. Veldig god kvalitet på varene. Her er vel et halsbånd jeg har hatt i det er sikkert 20 år snart. Og det er like fint ennå. Det fine med her er at det har en stiv metallklave. Sånn at det ikke klemmer så mye rundt halsen på hunden. Nix! Kom hit! Demonstrer. Kom hit. Når jeg har på her, så om det strammer, så klemmer det ikke rundt halsen på hunden. Så den heser. Veldig lett å ta av hvis du trenger å slippe hunden. Eller åpne dere greiene her. Nigelø, da må du være i sele. Nigelo, heter det. Da må du være i sele, da. Hvis du har en hund som du vil ha hodet litt ned på, eller unngå at du trekker opp hodet på den, så kan det være greit å bruke i sele. Og her er det både feste under sela, og det feste på ryggen, ettersom hva som passer best. Og jeg må nok si kanskje at jeg holder mot at jeg liker halsbånd best. Denne typen her, det er en favoritt til meg. I stedet for det sela her, som er ganske tung å gå ut med i sekken da, et sånt halsbånd er veldig lett å ha med seg. Så halsbåndet i sele, det er en smaksak, og hvilken produsent du velger, det er også en smaksak. Mange får skreddersydde sele til hundene sine, som de vet ikke presser mot hals- og strupeparti. Så du unngår dere, ja, du lar hunden få løft og senk hodet helt fritt, uten at det presser noen plass rundt halsen på hunden. Det er mange som anser som en fordel, da. Jeg har endt opp med Nigelo som produsent. Og Nigelo, de produserer jo spoliner. Her er spoliner i web. Veldig holdbar. Her er vel kanskje 18 millimeter tjukk. Eller brei, mener jeg. Bakdelen med en sånn webline, fordelen med den, det er at den er fryktelig lett å ha i lomma. Eller bak i sekken, eller bak i vesten. Når den er tørr, så veier den veldig lite. Bakdelen er at den lager lyd når den passer kvister og greiner.
Og i tillegg da, så trekker den til seg fuktighet og spesielt sand. Det blir veldig sandet hvis du sporer i et sånt sandet miljø. Så da må den vaskes og tørkes etterpå. Men en kjempebra spoline. Fantastisk kvalitet på den. Og helt mot slutten av lina her, så er det en sånn liten lærbit. Så når du går i mørket, og lina glir fritt i hendene din, så kjenner du at her begynner jeg å nærme meg slutten på lina. Nå har jeg ca. en meter igjen å klippe på. Så den er veldig, veldig, veldig god. Jeg har brukt den i mange år. Biotan. Det er også veldig gode liner. Her har jeg en 18 mm bredde. Biotan Beta. Det er en litt sånn seig biotan. Plastikk. Og den er, selv om den blir bløt, så er den veldig grei å spore med uten handska. Og det er en fordel, synes jeg, liker ikke å bruke handska. Apropos handska, eller lina her, den kan brenne i fingrene hvis hun raser av gårde. Det gjør ikke en lina her. Så den lina er jeg veldig godt fornøyd med. Biotan Beta. Og den er vel... Her er 12 meter, den weblina. Her er 12, 10 pluss 3, tror jeg, 13 meter. Og siste 3 meterne er med refleks. Det er noe jeg har skjøtet på selv. Så det går an å skjøte på sånne ting selv da. Ja. Veldig god line. Her er en annen type biotan. Det er vel den originale biotanen. Den er sånn blank og mye glatter. Jeg er usikker på hva jeg foretrekker, men bruker handska så spiller ingen rolle. Men her, når den er bløt og du sporer uten handska, da skal du klippe godt for at du ikke skal miste kontrollen på lina. Her er det da tre ulike farger, og den er nok en 12-13 meter den jo. Fordelen her er at du ser at du begynner å nærme deg inn igjen. En liten bakdel er dere skjøytene her da, som kan hekte seg opp i kvista. En fjerde mulighet for spoline, det er lassolina. Som du bestiller på nettbutikker på reindrift og så videre. Her er vinterline. Det er en veldig mjuk utgave. Det var noen type biotaner her også. Den er lengre. Den er 15 meter. Og her er det spesielt tenkt brukt i skikkelig kalde forhold. Når det blir 10-15-20 minusgrader. Da har sånne liner en tendens til å bli litt stiv og hard. Men så er det her laget for å fremdeles være brukende når det er skikkelig kaldt. Jeg har ikke brukt den noe mye. Så under normale temperaturforhold så synes jeg det fort blir tverrløkka og sånne ting rundt kvista og greiene. Og da synes jeg ikke at den er så godt egnet. Men i kaldt vær det er en veldig bra egnet. Og god hold i da. Seig overflate. Pass på hånden litt da, vet du. Så det er en smaksak. Hva man foretrekker, og ikke minst hva type hånd man har. Har du en sånn hånd som en niks her, som går som en katt, og da kan du bruke hva som helst. Neida, hun trekker litt andre. Men har du andre typer hunder, så har du nødt til å ha en line du har kontroll på.
Og da ender jeg fort opp med biotannlinene. Klesnor går, helt vanlig tau går, det meste går. Spørsmålet er hvor mye irriterer vi oss over sånne ting når vi er på en sporing eller et ettersøk. Og jo mer du har tenkt gjennom valget av line, jo mindre trakk og mindre energi bruker du på det under selve ettersøket. Så fasit skal jeg ikke gi dere, men det er i hvert fall det her jeg bruker. Ikke sant, Nix? Eller vi bruker. Hva mer trenger av utstyr? Jo, jeg bruker veldig ofte så bruker jeg en sånn signalvest på hunden. Med forskjellige farger på forskjellige sider. Her er en type som jeg har brukt i mange år, og som er ekstremt solid. Spesielt dette bukereimet her er jeg veldig fornøyd med, for det er noe som bruker å ryke. Her er bukereimet her, den gjør varer og varer veldig lenge. I tillegg så er det en sånn lomme til GPS. Hvis man trenger å bruke en GPS på hunden, og det trenger jeg i hvert fall på mine hunder innimellom. For å ha kontroll på hvor de er. Nix, kan du komme her? Så vi kommer her, du. Nix, her. Kan vi prøve å ha på her, nei. Nix, da. Jeg vet ikke om dere greier meg passe til han, jo. Men det er en god illustrasjon. I tillegg så bruker jeg sånn sauvmerke. Fra Os husdyrfabrikk, med navn og telefonnummer til meg. I tilfelle hunden skulle forsvinne. Så alle sammen ser det. Og her i tett kratt, hvis man har behov for det, så klarer man å se hvilken retning hunden står i. Hvis man ikke ser høvet på hunden, så ser man at ok, er grønn side vises, da står hunden til høyre. Er det rød side som vises, så står hunden til venstre. Det er veldig kjekt. Og her kan man i tillegg putte en GPS-halsbånd inni en sånn lomme på ryggen. Slipp hun å ha det rundt halsen, spesielt hvis man bruker halsbånd på hunden, og ikke sele. Så det er greit å få det unna halsen. Fungerer veldig greit. Og apropos GPS. Jeg bruker Garmin. For det meste. Det rekker som regel. Men jeg opplever også innimellom at jeg mister dekning med Garmin da. Og da bruker jeg gjerne en sånn tracker bark her. Det er en telefonpel da, fra tracker. Som gjør at du har kontakt med hunden over mobilnettet. Som et sånt tillegg. Det er veldig sjeldent jeg går og kikker på mobiltelefonen og bruker heller kart og sånne ting på Garmin. I stedet for å gå og se på mobiltelefonen. Det må jeg si. Eller at jeg bruker en klokke der jeg kan se retning og avstand til hunden. Så slipper jeg å ta fram det her i hele tatt. Men at det er godt sikkerhetsutstyr for både deg og hunden. På herren her er det til og med in reach. Så hvis noe skulle skje under ettersøket, hvis det er dett å brekke føttene eller noe sånt, kan jeg i verste fall trykke på SOS-knappen der. Da er en alarmsentral som vet hvor jeg befinner meg. Og det er ganske dyrt abonnement.
Så hvis man ikke får betalt for den helt på meg, så er det veldig lite aktuelt. Det er da GPS-er. Og her er det jo selvsagt kart og sånne ting. Dette er absolutt ikke noe man trenger. Men hvis man slipper hund, så anbefaler jeg at man bruker noen form for GPS eller telefontracker som sikring. Da har du i hvert fall muligheten til å finne igjen hunden. Men dere må kan jo bruke det. Så dette her er ikke selvforklarende på noe sett og vis. Og det krever trening. Sett seg inn i bruken. Og er man to på et ettersøk, så bruker jeg det sånn at vi kan se både hvor hund og hundfører er på begge enheter. Da unngår du, hvis begge to kan bruke det, så unngår du mye unødvendig mobilbruk eller jaktradiobruk. Da vet den ene hvor den andre befinner seg, og begge to vet den hundene igjen, og så videre og så videre. Så det er genialt. Ja, nå har vi vært gjennom halsbånd og sæle. Vi har vært gjennom spolina. Vi har vært gjennom GPS, mitt sikkerhetsutstyr. Og så, hva trenger man utover det? Jaktradio for å kommunisere med jaktlaget du går ettersøk med, eller andre som er med på ettersøket. Mobiltelefonen går an det også. Men jaktradio er i hvert fall godt innarbeidet hos de fleste. Og de fleste som er på jakt bruker det også. Så jaktradio er i hvert fall greit å ha i bilen når du kommer på et ettersøk. Og den må være fulladet, så sagt, til enhver tid. Våpenlykt. Driver du ettersøk om natta, så er du avhengig av godt lys og våpenlykt. Det er jeg i hvert fall avhengig av. Her er kvitt og grønt lys. Og den kan monteres på våpenet. Jeg foretrekker ikke å montere det på våpenet. Jeg foretrekker gjerne å ha det i den hånda jeg har skjøpt med. Den hånda som holder på å forskjefte. Så i tillegg til en god hodelykt, så må man ha en våpenlykt. For den som blir ettersøkt på nattestid. Hansker. Jeg foretrekker alltid uten hansker. Men jeg ser at det er en fordel å bruke hansker både for å unngå sår på fingrene. Og for å ha god kontroll på lina. I hvert fall når det er bløtt. Det er ikke det beste hanskene, men det var med far som jeg hadde. I tillegg så har jeg denne vesten på meg. Og vesten her, den er en komplett ettersøksparkas. Hvis det er at jeg har den liggende i bilen, så har jeg egentlig det jeg trenger. Når jeg putter våpenlykta, jaktradioen, GPS-en oppi her, så har jeg det jeg trenger. Jeg har en kniv, jeg har et solid belte her, som jeg kan henge ting i, jeg kan knyte hundene, og ikke minst så bruker jeg da det remedien her til å feste fast lina. Det er linelåsen, kalles det. Og fungerer bra på veldig mange liner. Bare klips den flate lina innpå her, så har du begge hendene fri. Hunden har du full kontroll på. Da har du hendene fri til å skyte og så videre. Linelåsen er en genial liten dings og lurt å ha. Bruker du rund line, så kan det være vær å få festet inn. Da er det lett for at den smetter ut sideveis.
Det samme med de blanke biotannlinene. De må kan gli ut. Men det seige biotann beta, det sitter som planta i denne linelåsen. Hva er det i lommene da? Jo, jeg har ammunisjon som jeg trenger. Jeg har rifleammunisjon, jeg har hagleammunisjon. Jeg har flere typer kniver. Jeg har taug. Og jeg har merkebånd. Og i tillegg fyrstykka har jeg. Jeg må gå igjen her nå. Så her er høna her. Den ser helt grusom ut. Og så la jeg den når du fær gjennom kratt og plantfelt. Så berger den her øynene dine. Alternativet er å bruke en hjelm med visir, faktisk. Og det er også noe jeg bruker å ha med meg i bilen. Hvis det er tette plantfelt, så da tar jeg på meg hjelmen med visir. Der sitter også et par øreklokker. Men herrene her er et godt alternativ, da. Ja. Jeg har litt plaster og sånne ting. Førstehjelpsutstyr. Jeg har selvsagt en vanntett boks her med fyrstikker og ripeflater. Og noen tingbriketter. Ja, det er så veldig nødvendig, men jeg har det noe med. I tillegg så fyller jeg opp med sjokolade, jeg fyller opp med kanskje noe energidrikk eller noe sånne ting. Gjør vesten her. Den har også i baklommet. Her er det litt paracord. Her er det prøvetakingsutstyr. I hvert fall når vi er på ettersøk, så tas det prøver av alle voksne dyr for CVD. Da har vi med prøvetakningsutstyr og merkebånd. Ulike typer merkebånd. Her mangler det kanskje i... Ja, jeg har ikke noe... Men jeg bruker å ha med en sånn liten førstehjelpsmappe og i tillegg. Men vesten her, den synes jeg er alfa og omega. Her går alt i. Jeg kan... Slenger den på meg, så har jeg alt jeg trenger. Og akkurat det vesten her, det er en sånn svedtin vest. Men jeg vet det er også mange andre leverandører. Som har forskjellige vester og jakker og sånne ting. Absolutt ikke noe nødvendig. I tillegg da, så er det jo godt synlig med fargene her. Det er ikke noe sikkerhetsklassifisert. Det er litt for lite refleks for arbeid i vei. Men der har jeg i tillegg en sånn egen jakke. På en mer... Hva trenger du? Ja, du trenger jo sikkert 1000 milliarder av ting, men... Kan være greit å ha med seg en avstandsmåler som du kan kombinere med en kikkert. Bare for å få til å se litt. For jeg går veldig mye uten kikkert på våpenet. Og da kan det være kjekt å ha med seg denne her da, både som kikkert og avstandsmåler. I den grad man rekker å bruke det. Her har jeg som regel ikke med meg ute i terrenget. Det er et termisk spotter. Den bruker jeg gjerne ved trafikk på kjørsla. Bare for å få oversikt i nærområdet rundt
påkjørselsted. Ligger det noe dyr der? Er det andre dyr til stede, og så videre? Og hvis jeg putter den her i lomma under ettersøket, så er det veldig sjeldent at jeg bruker den. Som regel der jeg går ettersøket er tett skog, og da har du lite bruk for det. Da er det viktigere å følge med på hva hun gjør, enn å gå og stirre. Men på påkjørselstedet, så er det veldig kjekt å sveipe over med en sånn termisk spotter. Ja. Og mye av det jeg viser frem her nå, er kanskje 100% unødvendig. Men alt har en funksjon, og alt det jeg viser frem nå, det er ting jeg har brukt og bruker. Jeg klarer meg helt fint uten mange av dere tingene her. Så lenge det vesten her hjemme, spoline og et halsbånd, GPS-en og GPS-halsbånd, så går det meste greit. Sammen med hodelykt og våpenlykta. Da kommer jeg veldig langt. Så spørsmålet er hvor mye tid skal vi legge ned i sånne ting som er her? Kontra det å legge ned tid i trening av hundene våre, og det å lære oss å kjenne hunden. Så da tror jeg svaret er egentlig veldig lite. Det er mye som er kjekt å ha. Og hvis du bruker til stadighet bruker, og oppfatter at du bruker, så blir det med videre. Hvis jeg finner ut at dette her bruker jeg faktisk ikke så ofte, så kvitter jeg meg med. Jeg har ingen interesse av å ha det bare for å ha det. Det må ha en eller annen form for funksjon. Og det samme kommer til våpen. Nå skal vi se på våpen. Der synes jeg det er en del viktige poenger. Ikke hvor dyrt og bra våpenet er, men selve funksjonelle rundt våpenet. Ettersøk, det handler i bunn og grunn om tre ting. Og det er det ene bygget på det andre. Det er at du finner skuddplassen eller påkjørselsplassen. Det er punkt 1. Hvis du ikke finner det, så kan du bare glemme alt annet. Punkt 2. At du har, både du og hun har evnet til å følge sporet frem til det skadde viltet. Og for at nummer 2 skal være oppfylt, så altså må nummer 1 være oppfylt. Du må finne skuddplassen eller påkjørselsplassen. Så må du komme deg langs sporet frem til det skadde viltet. Når du har gjort det, da begynner sånne ting som våpen, kaliber og sånne ting å telle. Da må du få avlivet viltet. Men som sagt, du klarer ikke det hvis punkt 1 og 2 svikter. Så det er det som legger grunnlaget for et vellykket ettersøk. Finn skuddplassen. Klar å følge sporet, og deretter avliv viltet. Og klart, ja, du trenger en del utstyr, men det aller viktigste utstyret du har med, det er din egen vilje og evne til å stå på, sammen med hundens vilje og evne til å stå på. Og så langt du har et våpen, og ingen koster det eller det, så får du jobben gjort. Så lykke til!